Jeg heter Dan, 21 år, og er homofil. Kommer fra Harstad, men bor på Svalbard. Jobber som lærling i hotellresepsjonistfaget. Hello, how can I help you? Å bo på Svalbard, det er en unik opplevelse. Du kan gjøre alt fra å kjøre snøskuter på å kjøre hundeslede. Men du må samtidig gå rundt med våpen når du ikke er liksom i selve bobyen. Da. Og det er litt sykt. Jeg vil si at jeg er en veldig stor utadvendt person. Jeg tror folk tenker på meg som en dritrar, men samtidig en dritkoselig person. Pappa beskriver meg som en Vegard Harm-lignende type med dobbelt så mye energi. Mitt forhold til dating er at jeg har vært single i 21 år. Jeg har vært på to dater og floppa alle gangene. Når det kommer til flirting, så er jeg sykt dårlig. Jeg synes veldig synd i alle jeg har flørt med. Jeg beklager hvis du ser det her. Jeg skjønner egentlig ikke hvordan Tinder fungerer. Det er egentlig bare ligging, og egentlig ikke så mye dating. Jeg har meldt meg på Naked Attraction, fordi at det er et kult konsept som tar dating til et nytt nivå. Da. En drømmepartner for meg tror jeg hadde vært en person som er litt hjemmeskjær. Men det viktigste for meg i en person er egentlig at han er veldig snill og hyggelig. Altså, velkommen til Naked Attraction, Dan! Takk! Du er gira! Sykt! Jeg blir helt sånn der... naken på TV, liksom. Det tror ikke jeg har gjort før. Er du klar? Nå blir det pikk i monitoret. Yes! Masse pikk i monitor, det elsker vi. Da... puster du? Det går bra. Hev boksene! Herregud! Hva skjer inni hodet ditt nå? Jeg blir lamslått. Så det er litt sånn gullgruve. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!